Velkommen tilbake, Øystein. Vel, takk for at du med. Ja, hyggelig å ta en prat på norsk. Et spørsmål som var litt populært på Twitter. Jeg vet ikke om det rett plass å starte, men hva du har lært av Jon Fredriksen? Kan du gi litt innsikt i hvordan den lærdommen har vært fra han? Han en veldig kjent personlighet til shipping. Jeg tror det som vi veldig flinke på her da, i dette systemet er jo liksom være veldig fokusert på en ting og være veldig fokusert på drift. Vi på Aker Brygge her så driver vi nå rundt 250 skip. Altså Frontline har siste jeg sjekket rundt 70 tankskip, rundt 20 VL-er, 30 SUS-er og resten med LR. Golden Ocean har vel 77 skip, primært Caper og så litt Super Ultramaxer. Så har Avance 13 VLGC-er pluss to nybygginger. Vi har 13 LNG-er. Ship Finance har fryktelig mange containerskip, jeg tror de har 50 i hvert fall. Og så pluss har Jon en del private skip også i sidtenker. Så det er masse skip vi opererer, og det er liksom full fokus på liksom å drive skipene bra. Det er, altså markedet får du ikke gjort så mye med, men og det å drive skipene bra hver dag, det lønner seg. Hvordan driver man de skipene da? Altså, vi snakker mye om drift, og vi har pratet litt om det der med å ta vare på de som jobber ombord der, og det er mange ting man kan gjøre. Altså, det å drive betyr ikke bare å kjøpe et skip til riktig pris og bare la det seile og gåre. Hva er liksom din definisjon på å drifte godt? Nei, altså du har jo mange parametre her da, sant? En ting er jo kost, det er jo den som økonomer liker best av. Bare oppveksten din, og så spør de ikke noe særlig mer. Men det går jo også på kvalitet da, sant? Altså, for eksempel på safety så er den mest brukte parametren LTI, altså lost time injury. Og så legger du på en F så får du frequency, så da er du basert på en million arbeidstimer. Og selvsagt det du ikke ønsker, og det som er også viktig for befrakterne er at du har en sikker drift, at det ikke skjer uheld, at det kan være katastrofalt i shipping. Vår i Flex så har vi LTI i 2018 var 0, 2019 er 0, i år er han fortsatt 0. Så det vil si at ingen skade hvor du har hatt tap av tid. Så går det jo også på, vi har en hav av inspeksjoner, sant? Når du kommer i havn, så har du port state inspections. Du har også inspeksjon av, kaller det kundene da, som det hvor den viktigste da er det man kaller SEIRE, Ship Inspecting Reporting Program, hvor det er en license du opererer. Altså gjør du dårlig på seire, så er det ingen som vil leie skipet ditt. Og dette er noe du må gjøre minimum hver sjette måned. Og det har vært fryktelig vanskelig å få til nå i covid, da, for du må få en inspektor ombord som skal sjekke. Så det å liksom levere bra på den parameteren er også viktig. Vi var jo veldig tidlig ute nå i covid og fikk en remote seire. Jeg tror kanskje vi var blant i hvert fall i verdens første som gjorde det. Så vi har gjort to av det. Og så har du sertifisering av klasseselskapet. Så det er veldig mange forskjellige ting her. Det går også på, klarer vi å beholde de ansatte? Hvis du har masse folk som skifter hele tiden, så vil det også ha en negativ konsekvens. Og så går det på, du kan alltid ha en lav OPEX en lang tid, og så kommer du inn i dock når du skal gjøre femårsklassen din. Og så bare ser man at den dockingen blir kostnad. Men den blir høy der, for det her har man vært etterslepp på vedlikehold. Så alle disse tingene er viktige. Altså det er mange faktorer vi følger med som det jeg vil si er bra drift. Og så er det selvsagt shipping som man har snakket om. Altså det er timing selvsagt. Å ha bra timing, ha bra god nese for når skal man investere. Og det er kanskje litt sånn vanskelig å tro, men vi er veldig kontra kalle det syklisk på investeringsfilosofien vår. Du nå ser, ok, LNG har vært veldig populært, og vi sitter med 13 skip, og da skulle man kanskje ikke tro at vi var kontrasykliske, men vi bestilte skipene i 2017 og begynnelsen av 2018, og da, det var ikke veldig mange andre som bestilte LNG-skip da, og så jo folk at markedet kom i 2018, og så var det mange folk som bestilte skip i 2018-19 da, og det er jo selvsagt en av problemene i shipping sånn generelt, at det er veldig lett å kopiere andre sin forretningsstrategi og kaste seg på, og typisk da er det jo enklere å reise kapital, for det folk ser at oi, her går ting på den måten som noen andre har sagt, og da kommer banker og investorer med kapital og gjør den forretningsstrategien mulig da.
Bare litt tilbake på drift, fordi at når jeg begynte i Hurtigruten, så satt jeg med Maritime Operations, så jeg fikk alltid overhøre det med samtaler, satt i åpent landskap, og da fikk jeg liksom høre, altså kall det alle problemene og hvordan man løser drifta. Og det er jo liksom, det er utrolig vanskelig fordi at, ikke sant, ombord, la oss ta Hurtigruten som et eksempel, så kan du på en måte sammenligne det med dine skip, men en ting er å bygge en kultur på land, men en kultur på havet, hvor du er som en egen planet ute i havet. Så selv om du har en plansje som sier 'culture of excellence', og det her er på en måte verdigrunnlaget til selskapet, så er det ikke en automatikk at det går rett over i et crew langt ute i havet. Så kan du bare gi litt innblikk i hvor mange er det om bord i de her skipene, og hvordan klarer man å følge de opp. Og ikke sant, ett crew, det er jo ikke en hygienefaktor. Jeg regner med at et bra crew om bord må kunne unngå uhell, operere mer sikkert osv. Så det er jo en asset å ha de rette menneskene om bord. Det er ikke bare en ressurs du putter inn i et Excel-ark. Nei. Nei, sant, og det er jo en av grunnene til vi har fått in-house management. Det begynte vi med i september 2018, og da var det jo å rekruttere folk til å være på land, da, den landbaserte organisasjonen. Og det som var bra for vår del, var jo at vi trengte ikke å putte ut mye annonser når ryktene i markedet kom at vi skulle bygge opp et in-house management. Og så var det jo veldig mange som tok kontakt med oss fordi vi har de nyeste assetene. Vi har jo et veldig bra miljø her med liksom seks egentlig shippingselskaper som sitter på Aker Brygge, opererer 250 skip. Så vi kunne jo på mange måter cherrypicke de folkene vi ønsket, da. Og en av de tingene da var jo selvsagt å få en person som har ansvar for å rekruttere sjøfolk. Sånn at fra at det har liksom vært en service som har vært levert av en tredjepart skipsoperatør, så har vi nå liksom, vi skal si hvem som blir ansatt, vi har de på intervju, de blir fulgt opp her, og sånn at vi er sikre på. Og det viktigste er jo selvsagt kapteinen, da. Så han setter liksom standarden om bord. Om bord er det typisk fem, altså fra 24 til 28 personer, da. Litt avhengig av, har du et kadettprogram, så har du gjerne kanskje to-tre kadetter om bord under opplæring, men rundt den størrelsesorden på et crew. Og da er det jo selvsagt også viktig at vi er til stede selvsagt på land, men at også vi og besøker skipene regelmessig, og at vi får feedback på crewet. Og vi får jo også feedback fra en del av disse inspektørene som kommer, og kundene blant annet, for de også er jo i dialog med kapteinen og hvordan han håndterer. Og det er jo han som er liksom øverste myndighet på skipet, og som sitter nærmest på beslutningene. Så det er jo akkurat i covid så har det vært vanskelig å komme om bord. Vi har ikke lyst til å utsette de for en risiko for covid, og da har man måttet gjort mye på samme måte som vi snakker i dag på Zoom eller lignende, for å ha en dialog med de. Så men det er som sagt, hver gang vi gjør en losser i en havn, og så får vi jo tilbake en review fra terminalen, hvordan dette har fungert på flere parametre. Så det er jo sånt som vi følger opp hele tiden for å være sikker på at vi får den kvaliteten vi ønsker, og den tjenesten som kundene ønsker. Har du lært noe nytt rundt rekruttering, siden dere har både rekruttert mye på land og tatt mye større eierskap til folkene dere setter i posisjoner? For rekruttering er jo ekstremt vanskelig, fordi at alle som kommer på et intervju, selger jo den beste utgaven av seg selv, og har ofte gode referanser til å fortelle den samme historien. Hva du har lært om rekruttering, du? Ja, nå er ikke jeg som rekrutterer sjøfolkene, da, så det har vi heldigvis andre folk som er flinkere på. Jeg har stort sett vært med å rekruttere de folkene som har vært i ledelsen i Flex. Og det vi er på jakt etter, er å finne folk som er interesserte, som er motiverte, som har lyst til å skape noe, da. For det er jo egentlig det vi føler vi har gjort her, da, med å ta Flex fra å være et selskap som hadde to nybygg, til å nå bli egentlig et ganske stort rederi med 13 nye skip, hvor vi egentlig bygger alt fra bunnen av, sant? For det, når vi begynte her, så var det ikke så mye igjen. Det var to nybyggingsordre på et verft, og så har det egentlig bygd alt softwaren rundt det, da. Så du hadde litt hardware, så bestilte vi mye mer hardware, og så må vi legge på softwaren og få det til å funke, da. Med alle brukergrensesnittet, liksom, og som er egentlig kapitalmarkedet, da, sant? Så det er egentlig, jeg tror liksom de som har begynt, har syntes det har vært veldig gøy å bygge noe fra bunnen opp til å bli et egentlig et fantastisk rederi i dag.
Men fortell litt om den spillhistorien som vi var inne på engelsk. Det du sa til den personen at han måtte hjem og ta og spille et spill før han begynte å komme tilbake Ja, nei, som vi nevnte på den engelske versjonen, så i hvert fall min første erfaring med shipping var jo et PC-spill som heter Ports of Call, som kom ut i 6780, mente jeg. Så jeg begynte å spille rundt 1990, og der var man begynte med at man fikk 4 millioner dollar. Man måtte kjøpe et skip, og dermed med 4 millioner dollar så ble det gjerne et rustent dårlig skip, i ikke spesielt godt stand, ikke noe nybygg altså. Og så måtte man finne en last, og da må man til en shipbroker for å finne en last. Og så når man har fått lasten, så må man begynne å regne det som man kaller i dag voyage calculation. Så man må regne seg ut på hva er den optimale måten å komme seg til Lossehavn, og da har man gjerne tid på seg under en sånn faktavtale. Og da må man optimalisere forbruket av bunkersolje. Har man for høy fart og kommer frem tidlig, så ok, det er jo flott, men du har kanskje svidd av hele profiten på bunkersfuel, men samtidig tar du for lavt og det kommer en storm, så kommer du kanskje ikke i tide og du får en penalty og du har tapt penger. Dette var jo spillet jeg begynte på 30 år siden. Jeg synes det var kjempebra, jeg lærte ekstremt mye om shipping, og jeg hadde en kollega her jeg nevnte som jobbet i shipbroking, hvor det kom inn en ung person som ikke hadde erfaring med det. Og det første arbeidsoppgaven han fikk var å få tak i det spillet på diskett, var det vel mer på den tiden, og spille i et par dager og komme tilbake, sånn for stor var shipping var. Så jeg vet ikke om det er sånne spill tilgjengelig i dag, men det er i hvert fall en god måte å lære seg, og spill er jo generelt en god måte å utforske og prøve nye ting på. Men det er fantastisk, fordi at, ikke sant, jeg var ikke født når det her spillet kom ut, men jeg var jo født på et annet spill som heter Flight Simulator, og i dag har jeg jo en veldig god venn som er pilot, og jeg lærte jo det han har sagt til meg også nå, det at det vanskeligste i Flight Simulator, det er jo å lette og lande. Og så det i midten er jo på en måte, det er jo bare fint, det er bare velstand, med mindre du kommer inn i en storm, men Flight Simulator la ikke de utfordringene så mye, men det var det å lande som var jævlig vanskelig, spesielt enkelte flyplasser. Du måtte jo sitte i høyspenn for å få landet flyet. Så det er jo faktisk litt likt som ekte. Så du kan jo kanskje... Jeg tror kanskje spillet er en veldig god måte å finne på. Er du interessert i det? Hvis du spiller Flight Simulator, og du synes ikke det er noe artig, så er det ikke sikkert du skal sitte 30 år i SAS og være pilot. Nei, jeg har spilt Microsoft Flight Simulator. Det kom jo fryktelig tidlig det, ja. Det var sikkert på tidlig 90-tallet, tipper jeg, de første versjonene kom. Så det er absolutt. Men det var jo litt kjedeligere enn å spille shipping-spill, da, vil jeg si. Godt poeng. Fordi at det jeg tenkte litt på når du pratet om shipping, vi var litt, veldig mye inne på det, på den engelske varianten, og jeg regner med at det er veldig vanskelig å bli ekstremt god i shipping uten å ha en latent interesse, for det er så mange variabler på spill samtidig. Så hvis du kun er i shipping fordi at det er kult, eller du tjener penger i det, så er det ikke sikkert det grunn nok til at du blir å gjøre det bra i shipping. For det er ganske avansert, og det er mye som skjer på en gang. Ja, jeg tror sånn, i utgangspunktet så er det jo en global business, da, sant? Så det er jo litt sånn forskjell på en del industrier i Norge, da, sant? Hvor det som skjer i Kina, India, hva sentralbanksjefen i USA sier, alle disse tingene har en innvirkning på din business. Så du må jo ha en, hvis du bare sitter og leser Dagsavisen eller noe sånt, så, det, så tror jeg ikke kanskje du nødvendigvis får den informasjonen du trenger for å være i shipping. Så du må ha et globalt perspektiv, det er en global industri, det er global konkurranse, det er masse folk som sitter med bare AR på vitnemålet sitt i Shanghai og Beijing og Mumbai, som er sultne på å komme inn her. Så det eneste måten du kan konkurrere er å tenke smartere, jobbe smartere, finne for eksempel kapitaltilgang, som kanskje er enklere i hvert fall i Norge enn India, men ikke nødvendigvis i Kina, hvor kapitalen er ganske lett tilgjengelig, og hvor verften er veldig hissige på å bygge skip. Så det er jo liksom en global industri, og det som er flott med Oslo da, i den målestokk, er jo at Oslo er på mange måter en fullintegrert shippingby, og det er ikke så mange av de byene i verden, for i Norge så kan du egentlig starte opp på mandagsmorgenen og satt opp et shippingrederi på innen fredagen. Kanskje en litt rask timeline, men bare for å illustrere, sant? Du kan gå til en shipbroker, kjøpe et skip på mandagen,
Det er sannsynligvis noen søm, så du får kanskje ikke, du får det ikke liksom på 24 timer, men du kan kjøpe et chip veldig raskt. Eller du kan gå til den chipbrokeren og bestille et chip i Kina eller Korea veldig raskt. Så må du ha noen til å drive det. Du kan finne folk som kan drive chipene. Så må du ha noen til å være klasseselskap for chipa. Da kan du dra til DNB for eksempel, men også ABS og Lloyds har kontorer her for å være klasseselskap for chipet. Kanskje ikke du kan ha kommersiell drift selv. Og da kan du gå til en del aktører her så, og outsource kommersiell drift, så det vil si at de tar seg av å finne laster til skipene. Så trenger du en del finansiering, og da kanskje du må gå til noen av bankene for å skaffe finansiering. Du trenger nok mer enn bare bankgjeld, så det er jo ikke sånn som det var i 2006-2007, når du fikk banker som lånte deg nesten 100% giring. Så du trenger kanskje også ha noe egenkapital eller risikokapital, og da har du et hav av meglerhus her, hvor du kan enten da plassere det som som et, gjennom en børsnotering på en av Oslo sine plattformer, eller privat, og du kan også da ha private shippingfond som vil ta investeringen. Så når du har fått kapitalen skipet, folk til å drive skipet, så må du også forsikre det. Du har forsikringsbransjen også tilgjengelig her i Oslo. Og så etter hvert så må du lage noen låneavtaler, faktaavtaler, avtaler på alt, og da har du masse advokater her som gjør det. Så egentlig ved å bevege seg i en liten sirkel på i Oslo her, så kan du egentlig få gjort alt. Og stort sett alt er jo på engelsk. Altså det er ingen som skriver noe stort sett et ord på norsk i dag. Så det betyr jo også at du kan liksom hente inn investorer fra utlandet, og du ser jo en del utlandske selskaper også noterer seg i Oslo, for det, du har et velfungerende kapitalmarked for shipping, så det er ikke så mange steder du har det. Du har jo New York som er masse børsnoterte selskaper i shipping, men det er jo mye færre, det er jo litt større selskaper, og du har ikke hele den kløsteren av alle disse andre tjenestene nødvendigvis, så der er jo Norge en av de fremste, og det er jo selvsagt viktig da at myndighetene ivaretar det, for det er jo en del av disse jobbene som har relativt bra kompensasjonsnivå. Advokater som jobber i global konkurranse eller forsikring eller banker, de har stort sett et ok nivå, og selvsagt dette er jo lønninger som blir skattet i Norge og som skaper mye ringvirkninger, og hittil så har Norge vært mye flinkere enn for eksempel Sverige i ivareta det klusteret, men det er jo alltid sant, en balansegang, og det som har vært på den siste tiden har nok vært at kronen har vært så svak, så gjør at liksom konkurransekraften i Norge har vært mye bedre enn han var for når dollaren var 5-6. Det eneste jeg likte med den historien der, det var jo at når du skulle finne investorer, så trodde jeg du skulle si at du hadde bare kommet til deg. Og så, Nei, vi har allerede gjort investeringen i 13 LNG-skip, så vi akkurat nå i siste tiden så har vi annonsert utbytte og tilbakekjøp, for vi synes ikke det er noen investeringer som er bedre enn å kjøpe tilbake våre aksjer. Så. Helt enig. Bare en annen ting som du var inne på, ikke sant? Det med kluster, og det er jo, jeg har jobbet lenger som matindustrien, og man skal aldri ta kluster for gitt. Altså det er klart at det er noe du må fortjene hver dag. I Hollywood så er det film, i Silicon Valley er det gründerselskaper, og norske klusterer skal jo ikke man tro bare kommer av seg selv. Det handler jo om at har man de riktige reguleringene, så det er på en måte, jeg tror ikke vi kan, altså det er ikke noe som, det er viktig å beskytte det også. Det er ikke sånn at hvis du har et kluster, så har du det for resten av livet ditt. Nei, altså det Detroit var jo også et bilkluster, det går ikke så veldig bra der lenger. Men og faktisk så glemte jeg å nevne en del av kluster, som er jo teknologisiden. Og det gjelder jo, før historisk har det vært mye hardware, Kongsberg og en del andre radarsystemer, motorer, etc. I dag er det jo mer og mer software, og Norge er langt fremme på software der. Vi har jo hatt et stort softwareprosjekt i Flex, hvor vi har liksom fått et ERP-system i skyen, vi har fått business intelligence i skyen, så hvor liksom folk i dag kan ha liksom iPhone sin sånn som dette, og få et hav av informasjon om skipene i real time. Og der også er jo liksom software is the new hardware, er det sånt man kan si. Jeg har litt Twitter-spørsmål, så vi begynner bare å knekke løs på de, og så ser vi hvor mye vi svarer på de. Det første er fra spekulanten på Twitter, som vil høre litt om karriereveien din, og hvordan du kom til Flex, og hvordan operasjonell erfaring du har. Nå må du sikkert bli kort historien på din karrierevei, men det er sikkert noen milepæler som er verdt å nevne, for det er mange som er interessert i å ha en tilsvarende karriere, eller kanskje prøve noe lignende.
Ja, nei, altså, jeg er jo utdannet økonom, så jeg studerte i Skottland. Og i 2002 så var jobbmarkedet så forferdelig. Altså, du må huske, da hadde du først Asiakrisen, dotcom. Og så, da jeg var i Skottland og var ferdig med min bachelor, så var det mer spørsmål hvordan kan du forlenge utdannelsen. Så da dro jeg til Bergen og tok en master der. Jeg var ferdig i 2005, og da var jo jobbmarkedet totalt forandret, sant? Da hadde vi liksom, kaller det, bundet ut den økonomiske nedgangskonjunkturen i 2000-2003, og oljeprisen kom, og liksom ting var mye bedre. Jeg begynte i sånn Accenture, som var sånn IT og økonomi, det hadde mye interesse for det. Og så begynte jeg i Umoe i 2006, som var jo da et konglomerat med over 9000 ansatte, veldig store innenfor den maritime industrien på det tidspunktet, med 50% eierandel i Knutsen-rederiet, hvor Jens Ulltveit Moe var styreleder, og han som egentlig startet det selskapet sammen med Trygve Seglem, som driver det i dag. Men det var også PGS, det var Umoe Restaurantgruppene, som han fortsatt driver. Det var Umoe Mandal, som lagde sånne MTB-er for det norske forsvaret. Umoe IKT, ja, you name it. Så jeg drev med shipping der i 2006-2008, til Jens solgte seg ut av tankflåten i Knutsen, men han beholdt jo LNG-flåten, så jeg holdt jo på med det fortsatt. Og da var det egentlig å resirkulere mye av de kapitalene han fikk frigjort inn i fornybar energi, altså vind og nei, ja, vi prøvde oss litt på vind òg, men primært sol og bioetanol fra sukkerrør i Brasil. Og så sluttet jeg der i 2011, hadde en liten tur i Plato før jeg gikk tilbake til Trygve Seglem i Knutsen-rederiet. Og da tok vi en del av hans virksomhet, noterte det i USA i april 2013. Et selskap som heter Knot Offshore Partners, hvor vi etter hvert egentlig sluste egentlig alle hans bøyelaster ut på børs i USA. Og vi begynte med fire. Når jeg sluttet, så var vi vel oppe i 16 skip i den børsnoterte selskapet i USA, og er vel en av de få sånne MLP-selskapene, som det kalles, i USA som har gjort det bra. Jeg har ikke trekk på det nå, men vi gikk på børs på 21, men jeg vil vel tippe de har betalt $14 i utbytte siden vi gikk på børs. Og så begynte jeg her egentlig i Sea Tankers i 2017, og da første arbeidsoppgave var å finne finansiering til de flexskipene, for dette var oktober 2017, og skipene skulle leveres i januar, så da hadde jeg 3 måneder på meg å skaffe finansiering, og det fikk vi på plass. Og så ble etter hvert Flex veldig stort, for vi bestilte mye skip i 2018, i begynnelsen av 2018, og da gikk jeg etter hvert over i Flex på fulltid i løpet av 2018, og vært med å bygge opp det. Og det har jo vært en spennende reise. Vi har bygd fra 2 til 13 skip. Nå er stort sett snart alle skipene på vannet. Vi har skaffet finansieringen, vi har bygd opp organisasjonen. Så det er liksom å bygge opp noe fra start. Det har vært utrolig interessant reise. Så ja. Men med de 3 månedene som du bare helt casual sier at du skulle fikse finansiering, det litt vanskelig for meg å vite hvor vanskelig det er for deg å ordne finansiering på 3 måneder. Kan du fortelle? Det var jo helt topp. For det var egentlig 2 skip i januar, da. Og må huske at dette var LNG-skip uten kontrakter. Altså, så de skulle i et spotmarked. Og spotmarkedet for LNG, det var jo fantastisk i en liten periode etter det hadde Fukushima ut. Altså, spotmarkedet for LNG, det eksisterte egentlig ikke. Så kom Fukushima i mars 2011. Japan sin nuclear powerplants ble stoppet. De måtte få tak i gass. Og det var egentlig på mange måter starten av spotmarkedet for LNG. For masse av de lastene da ble fryktelig verdifulle. Og, altså, vi snakker opp mot $20 per million BTU på gasspris. I sommer, under covid-krisen, så har LNG-prisen i Asia vært nede i $2. Sant? Så da ble det fryktelig profitabelt da, for en del av disse porteføljespillerne å sende lastene sine inn til Japan, og det var egentlig starten på spotmarkedet i LNG. Og de få eierne da, som hadde litt spottonnasje, de tjente fryktelig mye penger i 2011, 12, 13. Og så ble du kontrahert et hav av skip, for det tjener du mye penger i shipping, så vet du at der kommer det flere å bestille skip. Så spotmarkedet var fryktelig dårlig i 14, 15, 16, 17. Og det skyldtes én ting, mye skip bestilt,
Men også det at alle de 8 store prosjektene i Australia ble mer eller mindre forsinket. Så det gjorde at markedet var dårlig, og det var jo egentlig ingen så veldig mange som finansierte LNG-skip på spot, men nå har jo liksom denne gruppen her en egen stjerne i bankmarkedet da. Vi har liksom vist vår evne til å levere over tid, og selvsagt det å liksom være på topplisten av potensielle kunder i bankene er jo gjør ting enklere, og i dag er det noe sånn at bankene før hadde gjerne 100 kunder, altså, men i dag er den lista kuttet ned gjerne til 30 kunder, altså bankene vil ha færre og færre kunder, og bankene ønsker primært i større grad i dag å heller selge produkter i stedet for å låne ut penger fra sin egen balanse. Når vi snakker om produkter da, så da snakker vi typisk produkter som obligasjonslån og aksjer, emisjoner, etc., som blir plassert i investorer i stedet for at banken bruker balansen sin. Kan vi kort fortelle om de 3 fasene? Det er en kjent slide, vi kan godt hive den opp på YouTube mens du forklarer evolusjonen i LNG, for det er sikkert veldig greit for folk å bare ha det med seg, hvorfor det spiller ut sånn som det spiller ut. Ja da, så hvis du se på den grafen, jeg håper du har tatt rette grafen nå da, men der er det noe som heter LNG 1.0, og det er egentlig liksom den første fasen av LNG, hvor LNG var et utrolig kjedelig shipping-segment, hvor det egentlig var en del av den integrerte, jeg vet ikke om det finnes et bra navn på det, utility på norsk, men egentlig et strømselskap eller heating-selskap, altså som lager strøm eller varme da. Og da var det liksom ikke oljeselskapene som var LNG-spillerne, men de store spillerne var mer sånn Osaka Gas og Tokyo Gas, og japanerne var jo veldig store, som kjøpte LNG for å brenne det i stedet for olje, både billigere og mye, mye renere i forhold til lokal forurensing, men også CO2. Og da var det liksom, man kjøpte gass på en 20-årskontrakt, og så chartet man et skip på 20 år, og så gikk det skipet fra for typisk da Brunei til Tokyo, eller Alaska til Tokyo, eller Qatar til Tokyo i 20 år, og så du som reder da hadde jo en veldig lang kontrakt, og du hadde en veldig god kunde, altså Tokyo Gas eller noe sånt, det er jo blant de bedre kundene du kan få tak i, så du fikk jo egentlig 100, mer eller mindre 100% finansiering, så det var ikke noe nødvendighet for å gå i kapitalmarkedene. Bare sånn, LNG da, det er jo sånn et naturgass som er renset, man har fjernet kvikksølv, sølvfør, til det CO2, etc. Og så har man fryst den ned til minus 163 grader, man har lagt den på en tank. Og så er det selvsagt sånn at alle som vet den har en termos, de vet at den er ikke perfekt. Så det som skjer da er at etter hvert så begynner den å varme seg opp, og det som skjer når ting varmer seg opp er at det blir gass, og da blir det trykk. Så det du må gjøre, du vil ikke ha trykk ombord på en båt, så det du gjør i denne formen da, på noen båter så kan du ha selvsagt ha trykk. Men det du gjør er at du tar ut den gassen da, for å holde trykket på atmosfærisk nivå, og det betyr at du har mye gass. Hva skal du gjøre med den gassen? Så det var mest naturlig i begynnelsen, at du satt opp egentlig en sånn der tekoker, og så fyrte du opp den gassen, og så lagde du damp. Og det var en enkel måte å håndtere egentlig et problem på, sant? Som var denne avkoket av gass. Men det var ikke veldig effektivt, sant? Og det er en grunn til at det er ikke så mye tog som går på damplokomotiv i dag, og innenfor shipping så sluttet folk med sånne dampturbiner stort sett på 70-tallet. Så etter hvert så hadde vi en evolusjon på å kalle det chips-typene da, fra dampskip til mer motorskip, som det heter, så det har en motor som driver dette i stedet for en dampturbin. Så det som skjedde da for sånn 10 år siden var jo at 10-15 år siden var at oljeselskapene begynte å bli interessert i gass. De så jo at dette her var et interessant marked. Jeg vet ikke, jeg leste nylig en veldig bra bok som heter Giganten fra Statoil til Equinor. Og så handler det om historien til Statoil, og der er det liksom Arve Jonsen som sier at naturgass blir den nye oljen i 2000-tallet. Sant? Og sånt, og det var liksom, jeg har vært opprettet liksom strategien til en del oljeselskaper, så de kom inn og de ble porteføljespillere innen gass, og i stedet da begynte de å source gass fra mange steder, så i stedet for at du måtte kjøpe den gassen på ATB hele tiden, så kunne du gjøre en kontrakt med Shell, eller på den tiden var det jo stort sett BG som var britisk gass som var store. Ok, jeg vil ha 1 million tonn i året, og så er det opp til de
hvor de sourcer den gassen. Så det var liksom begynnelsen av porteføljespilleren, så var LNG 2.0, og de ville jeg gjerne ha litt mer fleksibilitet også på innleie av skip. De var mer fokusert på å få mer effektive skip. Og det er den fase 2.0 hvor LNG begynte å bli mer et spill for fra utility til oljeselskapene, og nå i siste årene så har vi kommet inn i det som er fase 3, da, som er det vi kaller commoditization av LNG på godt norsk, altså at LNG begynner å bli en råvare, og det har vi sett spesielt i år, hvor historisk har korrelasjonen mellom liksom, prisen på olje og gass har vært veldig lik, de har spilt på, liksom, på samme nivå. Nå har det liksom endret seg, og gass begynner å bli et globalt produkt. Og da er jo dette, det som har skjedd, at tradinghusene har kommet inn og liksom begynt å bli utfordret de etablerte aktørene med en litt mer fleksibel og måte tilnærming til hvordan man driver dette. Og dette var det som skjedde etter oljekrisen på 70-tallet. Da var det en smart fyr som heter Mark Rich, som startet det mest suksessfulle tradinghuset som finnes, som heter Glencore, som klarte å bryte, kall det oljekartellet da, på 70-tallet, som det kaltes, hvor du hadde 7 store oljeselskaper, kalt det Seven Sisters, som kontrollerte oljemarkedet, sammen med en del av, kall det, iranerne, saudiene, for eksempel. Så det samme har skjedd på gass, hvor du har gått fra at utility og oljeselskapene har styrt det, nå til at man trader produktet LNG, og det synes vi at det gjør LNG mye mer interessant. Men det gjør også at du må sette opp selskapet på en helt annen måte enn det man har gjort det tidligere. Man trenger mye mer risikokapital, fordi man tar mer risiko, så det har gjort at vi har fundet vårt selskap med over 800 millioner dollar i egenkapital, mens når jeg begynte å jobbe med LNG for snart 15 år siden, så hadde vi jo veldig lite egenkapital, fordi risikoen var så fryktelig lav. Bare et kort og rask spørsmål. Det er jo mye debatt, i hvert fall jeg ser i sjømatnæringen, om man skal satse på elbåter eller hydrogen. Har du et klart synspunkt på hvordan småbåter du vil ha opp og ned langs norske kysten, om det skal være hydrogen eller el? For det virker som at mange er litt splittet i synet hva som er på en måte den beste teknologien å bruke på litt mindre fartøy. Ja, altså det er litt sånn... for selvsagt, på sånne korte reiser så funker jo batteri. Altså problemet med batteri er at det som kalles specific density, altså hvis du har en elbil i dag, så har den 2 tonn pluss, altså det veier fryktelig mye. Og en ting er å kjøre en bil på en vei med hjul, og du har lite friksjon, men du kan tenke deg å få en båt gjennom vann, så, og gjerne hvor det er mye bølger da. Du trenger en helt annen type motorkraft, og det er for eksempel et av disse containerselskapene hadde en bra illustrering av det. Hvis vi skulle drive containerskipene våre på batteri, så hadde vi ikke hatt fast til last. En ballast på skip, for du kan jo ha litt vekt som ballast, men det blir for tungt uansett. Det blir for tungt, men selvsagt, for den ferien som går her, Nesodd-ferien, så er det liksom, det funker korte reiser, du kan lade hele tiden. Men du kan jo spørre deg, hva er kostnaden for å redusere det CO2-utslippet? Altså, med å få batterier, lading, batterier som skal skiftes ut, det er jo et annet spørsmål. EU-kvoten for å kutte CO2 nå er rundt $30 eller noe sånt. Jeg tipper jo... Hvis du lager et karbonregnskap på Nesoddfergen på el, så tipper jeg den kostnaden er mye høyere. Men ok, så la oss nå si, men det el, det kan funke på sånn kort. Er du hold eller short på el da? I aksjespråk. jeg visste ikke at jeg kunne spekulere så mye på det. Jeg tror jeg overlater dette en av oss. Men hvis du har hydrogen da, så har vi en litt annen problemstilling. Og det er sånn, LNG, da må du kjøle ned noe, sant? Som jeg nevnte, det er minus 163 grader. Skal du hydrogen, da må du kjøle ned til minus 253 grader. Det absolutte nullpunktet, så liksom det kalles et sted i universet, det er minus 273 grader. Det er null Kelvin. Så det å kjøle det ned til minus 253 grader, det krever mye energi. Enormt mye energi. Ok, og så skal du ha dette. Ok, men da, la oss si du har klart det. Du putter det på et bord, et chip. Da må du holde det på minus 253 grader. Jeg sa til deg at å holde ting på minus 163, det betyr at vi har et avkok hele tiden. Men du kan tenke deg hvor dyrt det er å holde noe på minus 253. Så du må ha en mye dyrere tank, mye mer isolering. Men allikevel så har du selvsagt da et avkok. Men det som er litt interessant ting da, vi har det som er et molekyl, CO4, altså metan. De har kun da H2, altså hydrogen. Det er hvis du ser på den der
periodiske system, sant? Så har du H og HE, altså det er det letteste elementet. Så dette er utrolig enkelt for at dette kan komme seg ut av, for eksempel om det er en liten lekkasje eller noe sånt, så kan hydrogen komme ut. Det som er utfordringen med hydrogen da er jo at det er ekstremt flammbart. Mens metan derimot har en veldig liten sånn, det kaller det flammability envelope, så det kalles altså indeks. Så hvis den, du har liksom den på metan, så har du en mye større range hvor hydrogen antenner med blandet med oksygen eller oksygen eller atmosfæren da. Så det gjør at det er en sikkerhetsrisiko. Så det har kostnader, kompleksitet, så gjør at hydrogen er jo fortsatt tidlig. Så jeg ville jo heller brukt LNG da, hvis jeg hadde vært redder. Det er billig, du blir kvitt alt lokal forurensing som SOx, NOx, mer eller mindre alt NOx, 80-90% NOx-reduksjon, kvikksølv er borte, sulfur er borte, sånne småpartikler er borte, det er billig, det er enkelt, det er greit, det har blitt prøvd i lang tid, og vi har egentlig aldri hatt en ulykke i LNG-shipping-industrien. Men bare hvis du kan hjelpe meg litt på den skissa jeg så for mange, mange år siden i en sånn bil, hydrogenbil, så har du jo på en måte samspillet med batteri og fuelceller, at du på en måte lader opp batteriet mens du måtte brenne hydrogen. Er det sånn ja. Det blir å fungere på en båt også? Eller funker ikke det på en båt, det funker bare en bil? Nei, det vil være annerledes på en båt enn en bil. På en bil så har du det som er, i stedet, altså det er jo en effekt der mellom det som kalles temperatur og trykk. Så på en av disse Toyota-bilene så vil du ha hydrogen under trykk, men det er jo et enormt trykk. Top of my head så tror jeg det er 700 bar. Og det betyr jo at du, den der tanken i bilen, den er relativt dyr å lage da. Du må ha et stoff som klarer å håndtere det trykket, og den er veldig stor. Så hvis du skal ha en hydrogentank ombord, som skal like mye som en liksom en bensintank, så det må ha liksom fire ganger større tank da, sant? Så tanken blir veldig stort, så det gjør jo at det er egentlig praktisk uhåndterbart å ha det på et skip. Altså allerede hvis du skal skifte ut en LNG-tank med en hydrogentank, altså flytende hydrogen, så må den tanken være rundt tre ganger større, men hvis du skal ha hydrogen under trykk, så blir det mye større. Det er bra. Nå kjenner jeg at jeg er glad det er du som tar de der avgjørelsene på drift, og ikke jeg, for det er ganske komplekst. Et par andre Twitter-spørsmål. Jonas Blomberg, tanker rundt Qatar LNG, massiv ordrebok, hvordan det vil påvirke markedet? Er det noe du har sett på selv, eller? Ja, altså, først og fremst er det viktig å si faktisk, det har ikke blitt gjort noen ordre enda. For det formelt sett, altså Qatar i dag, eller i 2019 og 20, så forventer vi at de vil være største eksportører av LNG. Australia har mer kapasitet, men de har hatt noen utfordringer med to plants i år, som er Prelude FLNG, 3,7 millioner tonn, og Gorgon, som har gjort at ikke Australia var større produsent enn Qatar. Det har jo ikke Qatar noe sans for, så de skal utvide dramatisk i kapasiteten sin, og de har også billig gass. USA vil jo for øvrig bli sannsynlig største eksportør i 2022-2023, men så kommer Qatar. Så de skal utvide fra 77 millioner tonn til 110, men innen 2025, og så til 126 millioner tonn innen 2027. Så det er en massiv økning av kapasitet. Så da vil du si at den første stadium her er en økning på 33 millioner tonn, og så er det neste da blir totalt 49 millioner tonn. Primært så forventer vi Qatar ligger litt imellom, så det vil mest sannsynligvis, det vil mesteparten gå til Asia, men en del også til Europa, og du har sett at Qatar har begynt å kjøpe terminalkapasitet i Europa for dette. Så det vil si, bare, la oss ha 50 millioner tonn da, si det er 50 millioner tonn. For å løfte 50 millioner tonn videre og selge det, så bør de sannsynligvis ha kanskje rundt 75 skip da, nye skip for å håndtere det volumet. Så det er liksom bare for å ta den nye kapasiteten. Så videre så har de 25 steambåter i dag i porteføljen sin, som de har liksom sagt de vil etter hvert kvitte seg med. Da er det oppe i 100 skip da, som liksom avisen skriver at okay, de er på jaktet opp mot 100 skip, så er det en naturlig konsekvens av den ekspansjonen. Så har de
Men selvsagt, det å gå til verft, det er ikke så mange verft i verden som produserer LNG-skip, store LNG-skip. Det er egentlig utgangspunkt til 3-4 verft. Det er Samsung i Korea, Hyundai og Daewoo, i alle de i Korea. Daewoo og Hyundai skal for øvrig planlegge å slå seg sammen, så det blir 2 i Korea. Og så er det Hudong i Kina. Hudong i Kina er veldig opptatt med å bygge noen skip for ekspansjonen i Russland, i, så heter Arctic LNG 2. Så det er egentlig veldig... Hva som er best, eller er det smak og behag, hvis du skal bygge skip? Nei, det er, altså i sånn historisk sett, så hvis du kan fritt velge, så vil du nok velge det i Korea. Da signerer du en kontrakt, og så står det, la oss si, da vi signerte den da, så det står det en dato som cirka 2,5-3 år frem i tid, og den datoen skal skipet levere, så du er ganske sikker på at det skipet vil faktisk være litt før tiden. Men det skjer jo aldri ellers. Jeg husker når jeg var i Hurtigruten, vi skulle bygge skip, og det er ingen som leverer på tida. Det er bare snakk om hvor sent det blir. Det er mer komplekst å bygge et sånn hurtigruten skip. De lager liksom ikke en serie av hundrevis av sånne skip. Dette er jo egentlig... hvis du ser liksom hvordan de bygger disse skipene, så er det som en svær Lego-fabrikk, sant? For det, man kjøper jo inn en del hardware, og så lager man dette i flere setter, sant? Hvor man lager ulike moduler, og så vil man jo... prøve å unngå å bruke dreidokken for mye, for det er jo den, en verdifull ressurs da. Så man bygger masse moduler, og så når alle modulene er klar, så setter man de sammen i dreidokken, minimerer tiden der og får det ut. Så det er veldig industrialisert, og det er veldig mye robotdrevet. Og derfor så gjør det at Sør-Korea er ekstremt flink på disse tingene. Men hvordan tar du den risikoen hvis du skal bygge et cruise-skip som er mer komplekst? Fordi at det er også en sånn ekstrem kapitalkostnad, og er det sånn at også et verft kan være litt som en bilindustri, at de skal få masse deler fra underleverandører, og så er det et kaos frem og tilbake. Ja. Finnes det ikke noen verft som kan komme og si at vi er fullintegrert? Punktet? Jo. Neida, men altså hvis du går til en av de store i Korea, så har jo de lager mye av maskineriet som skal ombord, men det ene av delen av prosessen er at du må bli enig om en makers list, altså da sitter du alle i hovedutstyrene ombord, og så blir du enig om hvilke utstyr, og typisk et verft, de vil ha mest mulig utstyr fra sine innholdsprodusenter, men det er kanskje du vil ha et Kongsberg-system, eller du vil ha en livbåt fra Nordsafe, eller så blir man enig om det, men veldig mye blir produsert på verftet, eller av deres leverandører som de har kontroll på. Alle våre skip har liksom vært on time, men tilbake til det Qatar, så er det jo sånn at de skipene som kommer der er på den veksten som kommer, men du kan ikke gå til de verftene og si vi vil ha 100 skip, for det er ikke den kapasiteten, så du må være tidlig ute og reservere kapasitet på verftet for å rett og slett ta unna så mye skip. Siste spørsmål, utrolig mange som hører på er interessert i shipping og ønsker en karriere i shipping. Er det vanskelig å planlegge en karrierevei i shipping? Handler det ikke litt om å ta de muligheter som kommer og bevise at man kan bidra? Fordi at, har du laget en masterplan i din karriere, og så sitter der du sitter nå, eller er det en del tilfelligheter du har brukt til din fordel? Nei, jeg tror ikke du skal planlegge for mye, spesielt ikke hvis du er ung, så skal man prøve mye forskjellig og være åpen for masse ideer. Og liksom, hvis man sitter og skal planlegge livet sitt, så tror jeg da får du sannsynligvis et ganske kjedelig liv. Så jeg tror jo liksom vær åpen og kreativ på de ideer, treffe folk, få impulser, og så liksom blir jo liksom veien til mens man går på mange måter. Så jeg har ikke så veldig mye tro på sånn superplanlegging, for å være helt ærlig. Og så er det jo et annet aspekt som er den der utenlandserfaringen. Jeg kjenner jo at jeg har hatt mye igjen for å både ha studert i USA og jobbet i Portugal, men det er ikke alltid arbeidsgivere ser det som en asset, men i internasjonal bransje så er det jo en asset. En stor fordel. Når vi skal søke jobber, så er jeg veldig interessert i folk som har vært i utlandet, og det har bare litt med erfaring ballast, at de har fått litt andre perspektiver. Det er jo truffet en del folk som er annerledes enn de som har kanskje andre synspunkter, så hvis det er ett råd i hvert fall, så er det liksom kom deg ut, ikke sitte her med nisselulandet hele livet ditt, altså kom deg ut om det må være studering eller jobb eller noe sånt, sånn at du får litt andre perspektiver, og det har også litt med, en del nordmenn er fryktelig god på å snakke engelsk, men å skrive engelsk, der er jeg ikke alltid imponert. Hvis du ser på en søknad på engelsk, så er liksom en ting er språket, ordforrådet, måten man skriver på. Jeg synes det er mange i Norge som har mye å lære av å bli bedre på å skrive engelsk, og så kan man liksom publisere noe da, sant? Vi er ute med kvartalsrapporter, ESG-rapporter, vi har 15 banker, og selvsagt de fleste av de er jo ikke norsk som hovedspråk, og da liksom kommunisere med de, det må jo bli gjort på en sånn ordentlig profesjonell skriftlig måte, og der synes jeg jo,
Det er nok kanskje en av de tingene man lærer best av å liksom for eksempel studere utlandet eller jobbe utlandet og bli god å skrive engelsk. Men det er et ekstremt viktig poeng, for det å snakke og holde en presentasjon i Schweiz, det handler også om karisma og selgergene, men det å ha et dokument på 12 sider som er skrevet perfekt, det er jo egentlig en kunst, hvis det dokumentet skal stå støtt i et fundament i en bedrift. Ja, sant? Og da er det jo liksom å lære seg et bra språk, da, sant? Ikke minst da. Da er liksom, jeg vil anbefale alle å ta og abonnere på The Economist så fort som mulig, da får du et abonnement der. Jeg vet ikke hva det koster, kanskje 2000 kroner, men jeg tror det er 50% rabatt for studenter. Kommer hver torsdag, cirka klokka 9 på kvelden, da har jeg satt opp torsdagen min i hvert fall, hver torsdag for å lese Economist. Det som er bra nå er at nå kommer det jo på iPad. I gamle dager så kom det ikke på iPad, og jeg hadde det på papirutgave. Jeg begynte å abonnere i 2002, og da kom det ofte ikke i posten. Og da skulle det komme i posten på lørdagen, men... ofte så ble det forsinket å komme, og da måtte du ut på Narvesen og kjøpe dette, så til slutt så fikk jeg meg en Kindle med en US-adresse, så jeg kunne få det på Kindle i hvert fall, og så etter hvert kom det på iPad, men de har jo et fantastisk bra språk, og det er jo primært, altså det er jo ikke det er veldig mye globale nyheter som er veldig egentlig viktig for shipping, sant? Altså hva skjer med økonomisk vekst i Kina, India, politisk i USA, og selvsagt når du jobber i en global industri så er det viktig å kunne vite hva som skjer rundt i verden, så der får du med deg både det elementet, pluss et veldig bra skriftlig språk da. Det Economist har til og med sin egen bok om hvordan du skal bli bra til å skrive engelsk på en bra måte. Helt enig, vi nærmer oss avslutningen, jeg skal ikke ta mer av tiden din, men hvis vi snakker litt om selskapet, det er mange små investorer som er investert i selskapene du driver og som er interessert i shipping, hva er på en måte hva de skal se etter milepælet dine de neste årene, og hvordan skal de vurdere markedet, hvis de skal forstå hvordan du ser på det. Vi snakket litt om, jeg vet ikke om vi har snakket på norsk, at dere kjøper tilbake mye aksjer, men det er fordi at dere ser i oppside, eller i hvert fall at det er det mest strategiske riktige å gjøre. Men hvordan skal folk se på markedet? Ja, nei, altså sånn utgangspunktet så er det liksom, som jeg nevnte, sant? Det er jo liksom å ha de rette skipene, vi føler vi har de rette skipene, så liksom det vi har fått unnagjort nå de siste årene, er jo liksom, på plattformen vår med liksom ha softwaren, organisasjon på plass på alle sånn tjenester for finansiering, både egenkapital og gjeld. Vi har begynt å ta leveringer, så nå har vi 10 skip, vi har kun 3 igjen neste år. Og da er vi i løpet av andre kvartal neste år, så er vi full investert da. Så da er liksom alt egenkapitalen vår jobbe. Altså i 2018 og 19 så har vi hatt største delen av egenkapitalen vår har vært død kapital i den forstand at det har vært skutt inn som betaling etter hvert, hvor du ikke har hatt noen avkastning på den kapitalen. Så det som skjer nå fremover, da er jo å få alle skipene levert, og så forhåpentligvis da, så er jo vår strategi jo etter hvert å ta ned den forretningsmessige risikoen da, i forhold til befraktning. Vi har jo hatt en veldig høy spot-eksponering. Vår hypotese har jo vært at markedet skulle være bra i 19 og 20, og at et stramt marked, det fører normalt til at kundene ønsker å sikre seg tonasje. Og så på grunn av de faktorene jeg nevnte innledningsvis med handelskrig med Trump, El Niño, kaller det redusert økonomisk vekst i Kina som følge av handelskrigen, nå en ny varm vinter, og til slutt koronakrise og oljepriskrasj, så har ikke liksom markedet vært så stramt som vi hadde forventet. Men vi har liksom kommet oss gjennom, og vi har jo guidet okay, fra Q4, så liksom på årsbasis så burde vi tjene rundt 60 000 per dag, som er i forhold til en cash break-even på rundt 45, og i fjor så hadde vi 64 000 cirka. Så vi har liksom kommet oss gjennom, men markedet har ikke vært godt nok til at vi kunne bygge mer ordrebok på kalde kontrakter. Så det som er målet vårt etter hvert er at en del av de eldre tonasjen, steambåter da, og diesel-elektriske båter går av kontrakt, at vi kommer oss inn og erstatter de båtene, og i stedet for å bare gjøre liksom litt kortere reiser, så gjør vi kanskje 2, 3, 4, 5 års kontrakter. Og selvsagt, når vi da tar ned den forretningsmessige risikoen, så betyr jo det at vår utbyttekapasitet økes, for det kalles svingningen i vår inntjening blir lavere, og da er det litt lettere å håndtere, og da forhåpentligvis så kan vi jo etter hvert bli en bra utbytteaksje, så gjør at liksom kvartalsmessig så får man noen penger inn på kontoen for å være aksjonær i selskapet. Så det er liksom alle den på kort sikt det som vi ønsker å få til da.
Men for de som ikke henger helt med i shipping, da, så hiver jeg over en fotballanalogi. Så hvis du er trener og du har, altså at du har alle spillerne du skal ha nå fremover, og det handler om at de skal prestere best mulig, eller skal du kjøpe nye spillere, og spillere blir da ekvivalenten til nye båter og skip fremover? Eller skal du optimalisere flåten siden all kapital er aktiv etter hvert? Nei, altså vi har de rette skipene, vi har de rette folkene, nå vi har bygd opp den rette organisasjonen, så er det egentlig bare å eksekute på strategien. Jeg vet han Jack Welch, han som var sjef i GE, han har alltid sånn veldig sånn business strategy is overrated, just find good people and make it, don't stand in their way while they're executing. Så det er liksom vår filosofi, å eksekute på det vi har sagt, og vi er ganske åpne på vår strategi, og vi har de folkene vi trenger, vi har skipene vi trenger, vi har kapitalen, så det handler bare om det. Og så er jo markedet en variabel vi ikke kan styre, og det svinger avhengig av alle disse faktorene som jeg nevnte. Men er ikke det et godt poeng? For selv om du har strukturen din, så er det også så mye usikkerhet. Så bare det å gjøre en ny investering vil bare gi enda mer usikkerhet. Både da må du regne timing, finansiering osv. Så det å ha en flåte operativt i seg selv er jo ikke risikofylt, kanskje, men det er nok risiko som skal håndteres. Man Ja trenger ikke da, å hive inn nye prosjekter. vi ønsker jo å investere kontrasyklisk, så PT i dag så føler vi jo at vår aksje den er jo ned over 50% fra toppen, og det betyr at på børsen så verdsettes våre skip, inkludert finansiering, til rundt 150 millioner dollar. Det å kjøpe skip i dag og ta levering, det koster rundt 200 millioner dollar, for det ok, kanskje du skal betale verftet 180-185 millioner dollar, men du binder opp kapital i opp mot 3 år. Så det vil si at kapitalen får ingen avkastning da, i forhold til å ha skip på vannet. Så da har vi sagt at ok, så lenge det er situasjonen, så synes vi det er bedre for aksjonærene at vi kjøper tilbake aksjene enn at vi skal sitte og investere i nye skip. Og det tror jeg er en fornuftig kapitalstrategi. Og så får vi jo se om det dukker opp muligheter. Det som er flott med å være i kall det dette Jon Fredriksen-systemet da, er jo at vi får jo alltid vite om muligheter, sant? For vi driver 250 skip, og hvis det er noen som har lyst til å selge noen skip eller gjøre noe, så får vi enten vite om det er fra megler eller banker da. Og vi har jo den luksusen at vi kan være raske og agere på sånne muligheter. Men akkurat i dag er fokus å drive de 13 skipene vi har på best mulig måte. Og 13 skip, 2,5 milliarder dollar investert i kapital, det er liksom en kritisk størrelse som er fornuftig. Høres bra ut. Men jeg tror vi runder der, hvis ikke du har noen siste visdom. Jeg synes vi har pratet mye om høyt og lavt her. Ja, nei, jeg er superhyggelig det. Det var hyggelig å være på programmet ditt. Jeg har ikke hørt om dette programmet før forrige uke, så jeg var lyttet til en av podcastene dine her tidligere i uka, og synes det var et veldig bra program du har fått til. Det er Og viktig. ikke minst veldig mange interessante gjester du har hatt. Vi kan ikke la Trygve Hegnar ta alle gjestene i businessverdenen. Vi må ha noe i backup. Så jeg Ja. føler det her er en bra option B. Nei, men tusen takk, Øystein, for at Jo. du tok deg tida. Ja, takk skal du ha. Hei alle sammen. Kristoffer her igjen. Jeg håper du likte episoden og lærte noe nytt. Hvis du har tid og lyst, hjelper det oss stort hvis du legger igjen en positiv omtale av podcasten, og at du deler den med venner og nettverk. Vil du ha kontakt med meg, den enkleste måten å gjøre det på, gjennom Twitter @ChrisVonheim. Nok en gang, tusen takk for at du lyttet på, og jeg håper vi ses igjen i neste episode.